Ja, velkommen til den norske forfatter Tom Egeland, som nu er i samtale med Ralf Dahl om romanen Lazarus-effekten. Tak for det. Tak for det, og velkommen Tom Egeland, og vi skal i virkeligheden være taknemmelige for, at du er her, for jeg ved, du kørte med tog fra København, og der er noget med det danske nummersystem, så du er bange for, at du er ind i Tyskland eller sådan noget, fordi... Vi sagde på et tidspunkt, at nu kobler vi fra vognen 84 og 95, og jeg kan ikke dette systemet, jeg bare så det stod vognen 81, så jeg fik jo panikkangst for, at jeg skulle blive sendt til Tyskland eller Aalborg eller det som værre her. Vi er glade for, at du er her i hvert fald. Det lykkedes, så det er jo heldigt. Vi skal som sagt tale om den her bog. Det er syvende bind om arkeologen Bjørn Belsø. Lige kommet i Danmark, udkommet i 25 lande i alt. Måske skal vi først lige få forklaret, hvad er han for en fyr? Bjørn Belsø er ikke en detektiv. Dette er ikke en veldig traditionel krimi, sånn som dere kjenner krimier i form av etterforskning av drap og så videre. Bjørn Belsø er en arkeolog, han er albino, han er ingen superhelt, han er vel mer en antihelt, og han graver i riktig gamle gåter, altså oldtidsmanuskripter, bibelske manuskripter, en litt tenksom versjon av Indiana Jones, men langt mer, altså han er jo fylt av angst og nerver og frykt og uro. Det er nok ikke Harrison Ford, der vil spille ham, hvis den skal filmatiseres i hvert fall. Ikke sant? Nei. Nei, så han er en annerledes detektiv, altså han er jo en detektiv på sin måte, og han vikler seg stadig inn i farer og ting som gjør ham veldig redd, men det er ikke en sånn typisk drapsetterforskningskrimi som de fleste forbinder med krimisjangeren. Nej, fordi du siger, han er en antihelt. Nu har jeg læst de her omkring 550 sider, og som jeg lige husker, det mest dramatiske, han foretager sig, det er, at han forsøger at løbe fra nogle personer, væk fra den, og det lykkes i øvrigt heller ikke. Nej, han lykkes ofte ikke i sin forsæt, men jeg oplever jo også det som lidt av charmen, altså det der å leke litt med krimisjangeren, thrillersjangeren, utfordre den, bryte noen konvensjoner, prøve meg på andre litterære grep enn dem man er vant til. Så hele denne Bjørn Belsø-serien er en lek med litterære sjangere fra min side. Jeg liker å utfordre dem, jeg liker å bryte noen regler, men også prøve å bringe det hele i havn. Altså, det er jo ikke en sånn krim hvor man ikke får løsningen. Nei. Det må også, nu siger du, han er udfordret, men det er du vel også som forfatter, når du har en helt, en hovedperson, der hvis han kommer i en eller anden skidt situation, så kan han ikke bare lige løse den selv med sine hænder eller en pistol. Hvad gør det som forfatter, når man så skal skrive ham ud af det? Nej, altså dette, disse bøkene er jo først og fremst rettet mot et tenkende publikum. Altså, jeg liker å se for meg intelligente lesere. Det skal være, om ikke krevende, så vil jeg vil at leseren skal få noe å bryne seg på, at ikke alt skal serveres veldig, hva skal vi si, lett. Altså, jeg forsøker, som en sammenligning så er jeg liksom blitt plassert midt mellom Dan Brown på det ene ytterpunktet og Umberto Eco på den andre siden. Så kanskje jeg befinner meg et sted i midten, ikke fullt så hektisk som Dan Brown, og ikke fullt så intellektuell som Umberto Eco, men et eller annet sted i mellom disse to forfatterne og sjangerne. Da. Det er det jo en bog, der ret hurtigt egentlig tror man, den handler om én ting, og så kommer den også til at handle om nogle andre ting. Mm. Og nu er jeg jo
jeg vil ikke sige for meget, så kan du ikke prøve lige at rise op så meget, som du synes, man kan sige omkring handlingen, uden at gå for langt? Det åpner med at Bjørn Belte får fryktelig mange penger. Han får et stipendium av et amerikansk forskningsinstitutt for å oppspore et tapt oldtidsverk som heter De dødes bok. Og angivelig så inneholder De dødes bok oldtidens kunnskap om hva som skjer med oss når vi dør. Altså romanens motto er jo hva skjer med oss når vi dør. Og siden jeg er romanforfatter, så kan jeg gi dere svaret på det. Det skal dere ikke få nå. Letingen etter De dødes bok bringer Bjørn Belte til Roma og mystiske støvete arkiver, men den bringer ham også til USA, hvor det viser seg at et medisinsk farmasøytisk forskningsinstitutt er i ferd med å avdekke hva sjelen er. Sjel er jo et begrep som filosofer har forsøkt å definere i 4-5 tusen år. Og for 2000 år siden så kom jo de kristne kirkefedrene på banen og kuppet hele sjelsbegrepet. Sånn at vår forståelse av sjel er jo i bunn og grunn forankret i den kristne tro. Men i denne boken så oppdager da disse medisinske, farmasøytiske forskerne at sjel er noe ganske annet, og kanskje noe nærmere de asiatiske religioners definisjon av sjel. Og det som da heter et forskningsprosjekt som har fått kodenavn Lazarus-effekten, etter Bibelens Lazarus, som jo sto opp etter 3-4 døgn i graven. De begynner å prøve å manipulere en sjelevandringsprosess, altså den asiatiske troen på at sjelen lever videre i et nytt legeme. Dette driver de da å forske på, og Bjørn Belte snubler egentlig litt tilfeldig over dette forskningsprosjektet, i hvert fall tror han det, og så begynner det jo å bli dramatisk da. Ja, og man kan si det, vi er jo i spenningsfeltet mellom noe forskning, noe medisin, og så tro og teologi. Mm. Hvorfor er det et interessant spenningsfelt for deg som forfatter? Alle disse Bjørn Belte-bøkene handler jo om forståelse av kristelige begreper innenfor et ikke-religiøst en referanseramme. Altså, hva om Bibelen for så vidt har rett i mye, men ikke i dogmene? Hva om Jesus faktisk var sønnen til Josef og Maria? Altså den leker seg med, nå snakker jeg om hele serien, ikke den boken spesielt, men leker seg med alternative forklaringer på bibelske beretninger. Og det bunner jo i min personlige fascinasjon for disse temaene. Altså jeg er ikke personlig troende, men jeg er veldig interessert i faget teologi og i religion, i gudsdyrkingen i ulike kulturer, ikke sant? Her i Vesten så har vi våre guder, eller vår gud, er vår herre mer gyldig enn asiatenes guder? Altså, dette interesserer meg på et psykologisk og intellektuelt plan. Og så bruker jeg spenningssjangeren til å prøve å formidle en del teorier som bransjen, eller altså teologene selv, kanskje ikke er så flinke til å popularisere. Teologi er jo et vanskelig fag. Det handler om tekstkritikk, det handler om forståelse av tekster og hvordan de blir oversatt fra gresk til latin til dansk til norsk og engelsk, alle disse tingene. Og i den prosessen så skjer det mye med tekstene. Altså for eksempel var Jomfru Maria
egentlig en jomfru. Altså det, det står ikke i originaltekstene. Originaltekstene oversettes med ung pike. Og så er det en tradisjon, en teologisk tradisjon, at ung pike nødvendigvis må være en jomfru. Men ordet jomfru har et annet ord på originalspråket. Og gjennom 2000 år så har jo da kirken fortalt oss hvordan vi skal lese og forstå Bibelen. Og jeg har da påtatt meg oppgaven å gi en annen versjon av den samme historien. Og det er det jo mange andre forfattere der gør. Lige nu, du nevner også selv Dan Brown. Er der et eller andet særligt i tiden, der gør, at det lige nu er populært både at skrive om, men også at læse om og høre om? Og sætte spørgsmålstegn ved kristendommens oprindelse? Altså egentlig har jo, dette er jo strengt tatt ingen ny tradisjon, altså vi kan jo gå tilbake, ja, en ting er jo til opplysningstiden, men hvis vi nøyer oss med å gå tilbake til skrekkromanen og filmen Exorcisten, som kom på tidlig 70-tall, går jo inn i dette, altså finnes djevelen, du har en prest som har mistet sin tro. Dan Brown og jeg kom med våre to bøker for godt over 10 år siden, så sånn sett kan du jo si at det kanskje er en sjanger som er på litt sånn dalende kurs, altså Umberto Eco er død, Dan Brown holder jo på med sitt da, og jeg med mitt, men jeg tror denne tematikken opptar jo de fleste mennesker som er tenkende, reflekterende mennesker, altså enten de nå er personlig troende eller de er ateister. For oss alle er jo livet og ikke minst døden en stor gåte, og så finner jo de kristne finner jo sitt håp i sin tro om at det finnes et etterliv og et paradis eller et helvete. Andre av oss har kanskje andre formeninger om hva som skjer med oss når vi dør. Et interessant poeng som jeg i min dødsfrykt finner litt trøstende. 100 milliarder mennesker har dødd før oss opp gjennom verdenshistorien. 100 milliarder mennesker, det er ganske mange. Og finnes det en eller annen syklus i dette? Altså, jeg vet ikke, men jeg liker jo å leke meg med tanken at, ja, kanskje levde jeg i det gamle Babylon, hva vet jeg? Og man kan sige, i bogen, der kommer der jo, der er reaktioner fra religiøse miljøer og fra kirken på det her, fordi de jo ikke bifalder hele tanken om sjælevandring. Mm. Har du egentlig som forfatter, får du nogen som helst reaktioner af den art på dine bøger? Skuffende lite. Da Dan Brown utgav Da Vinci-koden, så gikk jo Vatikanet hen og oppfordret verdens katolikker til ikke å lese den. Og hadde jeg fått en lignende blurb fra paven, så skulle jeg priset meg lykkelig, for etter det har jo Dan Brown solgt 100 millioner Da Vinci-koder. Så Vatikanet lærte jo å ikke, eller heller tie i eller noe da. Og jeg har faktisk ganske mange prester og professorer i teologi som begeistrede lesere, for det jeg håper jeg gjør få feil da, altså de klarer ikke å knipe meg i, hva skal jeg si, faktiske akademiske feil. Så uenigheten går jo da ut på hva man tror, ikke sant? Altså de som har sin tro vil jo ikke være enige med meg i mine modeller, men det er jo en uenighet som jeg respekterer. Og det kan jo være, hvis du skal have lidt opmærksomhed som Dan Brown, så kan vi opfordre alle til at gå ud og købe bogen, og så kan de jo brænde den udenfor, under sikrede forhold, og så skal det nok give lidt omtale. Veldig god reklame. Ja. Fakta er jeg ret sikker på, at du bliver spurgt til ofte. Hvor meget, hvad er dine egne regler for, hvad må jeg digte, og hvad må jeg ikke digte? Ja, og det redegjør jeg jo for i et
50 siders efterord. Altså, det er jo faktisk et lite leksikon. Ja, det er en hel fakta, som er faktabasert. Og min metodik, min arbejdsmetode er at begynde med fakta. Jeg gjør masse research, sånn at veldig, veldig mye av faktagrundlaget er hentet fra reell historie, teologi, virkelige hendelser, og så dikter jeg videre oppå det, men fundamentet er hele tiden faktabasert. Altså, jeg er jo tidligere journalist og jobber journalistisk med research, og finner på veien utrolig mye spennende forskning som folk flest aldri får høre om, de vet ikke om det. Sånn at veldig mye av det man kan tro er vill fantasi fra min side, er faktisk basert på reell forskning. Og fordi jeg nettopp får det spørsmålet veldig ofte, så har jeg i denne boken, som tar for seg såpass mange, hva skal vi si, krevende temaer, redegjort ganske grundig og alfabetisk, navn for navn, manuskript for manuskript, hva kildegrundlaget er, hva som er sant, hva jeg har diktet opp, og det er jo også en del, selvsagt, men nettopp for å imøtekomme den nysgjerrigheten mange av mine lesere har da, i hva som er, hva som faktisk er sant, og veldig mye, eller overraskende mye er sant. Du skal bare lige høre afslutningsvis her til sidst, fordi det er jo meget spændende bog, det er en page-turner, men der var et sted, jeg stod lidt af, og det er der, hvor du begynder at forklare den her kode, man skal bruge. Hvordan, hvor meget tid bruger du på det, og hvem har du til at sidde og finde ud af, bliver det for svært, bliver det for nemt nu? Nej, altså, dette kaldes jo kodekrim, i hvert fald kaldes det det på norsk, og derfor tænkte jeg, at den får vel slænge ind en kode, da. Men jeg og den er jo i sig selv kompliceret. Jeg tænker nok som så, at det der gidder jo ingen læsere egentlig sætte sig ind i. Altså, det er jo bare, det er lidt som landskabsskildringer, og lidt som solnedgang, og så, sådan at, men koden stemmer. Og i nogle af mine tidligere bøger, så havde jeg også nogle koder, eller egentlig chiffre, som det hedder. Og da var det jaggu en læser, som e-mailet mig og påpekte en fejl. Og det var jo ikke i mine tanker at noen skal gidde å sette seg ned og faktisk løse disse skiffrene. Men sånne lesere finnes det der ute. Så hvis man er til krydsord, så kan man sige, så er der også noget at finde i den her bog i hvert fald. Tom Eland, tak fordi du kom her. Tusind tak. Tak for opmærksomheden. Ja, tusind tak til Tom Eland. Og om et øjeblik vil Tom Eland signere sin bøger i